Nå skal vi se på hvordan du kan lage gode avsnitt i sammenligninger. Mange synes det kan være vanskelig å strukturere disse, men her skal du få tips som forhåpentligvis kan hjelpe deg. Når du skal skrive kan det være lurt å ha en modelltekst foran seg. Vi har laget modelltekst der vi har sammenlignet mannen som elsket Yngve og Brokeback-fjellet. Det de to tekstene har felles er at de handler om menn som elsker menn. Vi har laget et avsnitt som sammenligner motiv i tekstene. Oppskriften du finner her kan du bruke på alle avsnitt i hoveddelen din. Det første vi må gjøre er å lage en god førstesetning i avsnittet. Vi har skrevet «Motivet i de to tekstene ligner hverandre». Denne førstesetningen kaller vi avsnittets temasetning. Oppgaven til en temasetning er å gjøre det klart hva avsnittet skal handle om. Det får vi til når vi bruker ordet motiv og lager en kort og presis temasetning. Videre bør du lage en eller flere kommentarsetninger som utdyper det du skriver i temasetninga. Her har vi skrevet «Begge tekstene handler om menn som elsker menn». Da har vi påpekt likheter i de to tekstene. Nå går vi videre til å skrive om motivet i tekst 1. Utdraget fra «Mannen som elsket Yngve» handler om hva jeg-personen Jarle tenker da han ser Yngve som han er forelsket i. Det er lite ytrehandling i teksten. Det eneste som skjer er at Jarle ser Yngve drikke fra en fontene, går bort til ham og at de to snakker sammen. Den viktigste handlingen er den som skjer i hodet til Jarle. Leseren får innsikt i at Jarle er dødelig forelsket i Yngve og drømmer om å være sammen. Da har vi gjort oss ferdig med motivet i tekst 1. Og vi kan gå over til å skrive motiv i tekst 2. Når det gjelder novella Brokeback-fjellet, starter den med å fortelle om hvordan Jack og Ennis møtes på Brokeback-fjellet. Fortsetter med å skildre forelskelsen deres og alle vanskelighetene de møter, og avsluttes med drapet på Jack og Ennis sorg. Legg merke til det vi har uthevet med tykk skrift her. Det vi har gjort er å lage en elegant overgang fra tekst 1 til tekst 2. Vi har skrevet «Når det gjelder Brokeback-fjellet», men du kan også lage andre elegante overganger som «Et lignende motiv finner vi», eller «De samme problemene går Jack og Ennis gjennom i Brokeback-fjellet». Uansett, jobb med å lage en sånn myk overgang mellom de ulike delene av avsnittet ditt. Ja, da har vi presentert motivet i begge tekstene, så vi skulle kanskje tro at vi var ferdige. Men se på det lille tipset her om hvordan du kan avslutte avsnittet. Så selv om hovedmotivet er likt, altså to menn som forelsker seg, er en viktig forskjell mellom tekstene at motivet i utdraget fra «Mannen som elsket Yngve» stort sett har fått seg Helges tanker, mens novella har mer ytre handling. Det vi gjør her er at vi svarer på akkurat det oppgaven spør om. Vi sammenligner nemlig tekstene, og det bruker vi slutten av avsnittet til. Vi har altså laget det vi kan kalle en oppsummerende avslutning. Ok, da er det din tur. Ha gjerne denne modellteksten foran deg, og la deg inspirere gode overganger, flyt og struktur. Lykke til!